Jo. Jo, litt artig med Spillexpo. Ikke bare at du har muligheten til å se de nyeste spillene, de nyeste konsolene og alt hva utgiverne har lyst til å vise frem. Du kan også få et innblikk I hvordan du kan jobbe med spill selv. Vi har Sunnhordland Folkehøyskole, vi har Høyskolen I Hedmark, og vi har Høyskolen I Nord-Trøndelag, som alle sammen har en stand her, hvor de kan fortelle dere litt om hvilken vei du kan gå for å lære å lage spill. Vi kan veldig kjapt høre med Høyskolen I Hedmark. Hvis du på tre ord skulle oppsummere for noen som spillinteresse, skulle skal søke seg til Høyskolen I Hedmark, hvilke tre ord vil det være? Som skal lukke folk til skolen. Millioner av mennesker kommer til å se dette her. Spill. Spill. Det liker vi. Bra sagt. Interaktivitet. Interaktivitet. Gøy. Og gøy. Riktig. Så interaktivitet, spill og gøy, men hvis det en rekkefølge, hvis du gira på å lære noe om spill. Høyskolen I Hedmark en av de tre. Sjekk gjerne ut hjemmesiden deres på hhm.no.